Hei, jeg skal gå videre om koordinatsystem. Her ser du det koordinatsystemet som jeg viste i forrige video. Hvis du har sett den, så bør dette være kjent. Det er altså to tallinjer, en som ligger vannrett her, og en som står loddrett på den. De møtes her, der begge er null. Nå skal jeg gå litt videre og se hva som skjer hvis jeg gjør sånn. Og disse tallinjene her fortsetter forbi null og ned på minustall og blir negative. Ja, da ser det sånn ut etter hvert. Der kom de negative tallene med på den første tallinja som ligger her. Minus 1, minus 2 og så videre. Så kan jeg i tillegg ta med alle de negative tallene på den andre tallinja her, den andre aksen som det heter, forbi null og nedover her på minus 1, minus 2 og så videre. Da ser det sånn ut. Og da har vi plutselig et mye større område. Videre til hva vi skal kalle de ulike områdene i koordinatsystemet her. Først disse to tallinjene her. Jeg har konsekvent kalt det tallinje fordi det er det det er. Både den som står loddrett og den som ligger vannrett, og de krysser hverandre her. I et koordinatsystem så kaller vi det ikke tallinje, vi kaller det aksa. Gjerne første aksen og andre aksen. Sånn, da har jeg fått på deg. Andre aksen går oppover her, første aksen går bortover. Og det hjelper oss kanskje til å huske at når vi skal gi navn til punkt, sånn som her for eksempel, 4, 2, så er det alltid tallet på den første aksen som skal stå først. Så når det står 4, 2, så vet jeg alltid at det er 4 på første aksen. Det er 4 bortover. Og deretter 2 oppover. Så første aks og andre akse. Andre navn på de to aksene, det er X-akse og Y-akse. Altså de får navnet X og Y. Det har du kanskje hørt om før, og det er helt vanlig. Det går også an det. X og Y-akse. Sånn, nå endrer jeg det som du ser her. Da kan vi også kalle det punktet her med tallverdiene 4 og 2. Da kan vi kalle 4-tallet her x-verdien. Eller den første verdien. Men vi kan kalle den x-verdien, og så 2-tallet her blir y-verdien. Men det går også an å kalle det første og andre tallverdien. Det neste å sette navn på, det er dette punktet i midten her. Blir på en måte midten av koordinatsystemet, der de to aksene krysser hverandre. Det blir her. Det har et bestemt navn, som er origo. Det neste jeg skal vise, da om jeg fjerner meg selv litt, så blir det enda litt lettere. Det er, når vi ser disse to aksene krysser hverandre her, så danner de på en måte fire ulike områder. Her. Og de har navn, de fire områdene. Det området her oppe til høyre, der alle tallverdiene på begge aksene er positive, altså alle tallverdier er positive, det heter første kvadrant. Og alle disse fire områdene her heter kvadranter. Det er fire kvadranter. Og det er naturlig nok første, andre, tredje og fjerde. Sånn. Så her oppe er det første, andre kvadrant, tredje og fjerde kvadrant. De fire kvadrantene altså, de blir delt inn av aksene her, og oppe til høyre i den første kvadranten, så er som jeg sa alle tallverdier positive. Det er her jeg befinner meg nå. Nå er jeg bort i andre kvadranten. Og her er jeg nede i tredje kvadranten, og så er det bort i fjerde. Hva er da spesielt for de punkter som befinner seg i de ulike kvadrantene? Ja, her borte har vi tatt et par punkter allerede. Det er kun positive tallverdier. Hvis jeg tar med dette punktet her for eksempel i andre kvadrant, hva blir tallverdiene til det? Altså koordinatene. De to tallverdiene, det er de to koordinatene til hvert punkt. Ja, da må vi alltid bortover først,
på den aksen som er her, x-aksen, minus 2 ser vi, er verdien. Så da blir første verdien, første koordinaten, er minus 2. Og den andre, da må vi se hvor langt opp eller ned vi skal. Og det ser vi opp til 1, så den andre koordinaten er 1. Så koordinatene til et punkt her er minus 2, 1. Tar vi et eksempel fra den fjerde kvadranten her nede, så ser vi et punkt helt her nede. Hva er verdiene til det? Ja, da må vi som alltid bortover først. På den aksen her ser vi det er 5. Så første tallet er 5. Hvor langt ned eller opp skal vi? Og det er ned til minus 3 her. Så da bør det være 5 først, og deretter minus 3. Det ser vi stemmer bra. Et par eksempel til slutt fra den tredje kvadranten. Her er alt negativt. Både første og andre tallverdien er negativ. Den der ser vi for eksempel. Her ser vi på x-aksen er det minus 1, og på y-aksen er det minus 1. Så koordinaten der blir minus 1, minus 1. Og vi skriver det som alltid på den måten her med et komma imellom for å skille deg, og så parentes rundt. Siste eksempelet, det er dette punktet. Og da håper jeg at du har sett ganske fort nå hva som blir tallverdien der. Koordinatene, det er minus 4 og minus 1. Sånn. Det siste jeg skal vise nå, det er disse aksene her. Nå går de fra minus 4 opp til 8 her, den første aksen. Og andre aksen her, y-aksen, går fra minus 3 til 3. Hvor små tall kan vi ha der, og hvor store tall kan vi ha? Hvor langt opp kan de gå? Svaret på det er, veldig enkelt, uendelig. Jeg kan dra litt i aksene her for å vise. Sånn for eksempel. På et øyeblikk så kan x-aksen gå opp til, ja, det er 6 millioner. Og minus 3,5 millioner cirka. Nå ser vi at det er langt ifra like store tal på de to aksene. Det er fortsatt 1, 2, 3 på y-aksen her. Jeg skal ta vekk litt den teksten, det ble litt rotete. Det er fortsatt 1, 2, 3 her. Det går helt fint. Du må ikke være helt like tal langs aksene på de to aksene. Så for eksempel da, så kan vi si tallverdiene til punktet der. Hva blir det? Jo, det blir 1 million 1. Det ser vi her. Så det er fullt mulig. Og det går også an å dra ut sånn og få veldig små tall, 0,02. Og på samme måte, hva blir koordinatene her for eksempel da? Det blir i punktet der 2 million 0,02. Så konklusjonen blir at når du skal velge, skal lage ditt eget koordinatsystem i skriveboka di, hva tall skal du velge langs aksene da? Det må du bestemme selv. Rett og slett.